Ja, dette badet her, det har fått et mørkt, litt eksotisk, elegant uttrykk. Det er mange lyse bad å se, men vi ser en helt klar trend på at stadig flere ønsker å ha mørke bad. Du kan også legge merke til detaljene i messing, som du ser både på dusjen og på armaturet, og også her på vasken, som løfter det hele. Ja, nå har vi sett lyse bad i mange år, og det er liten tvil om at mørke bad er kommet for å bli. Og det som er så fint er at her på Flisekompaniet så har man løsninger for alle. Så her finner du noe for enhver smak, og om du ønsker å være trendy, eller om du ønsker å ha et bad som er litt mer spenstig.